Är det fight? Kom igen då. Hopp ner, hopp ner, hopp ner. Jag vet att du är ett hit där. Hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er Norvin. Og i dag så er vi tilbake på PvP Heroes. Vi er tilbake med Bed Wars. Mappet vi spiller på heter Atlantis. Jeg skal ta og samle en del bronsje og litt mer. Hva heter det da? Er det Iron? Ja, det heter faktisk Iron, det gjør det. Jeg skal ta og samle det, de har bygget seg til midten. Og yes, de er i alle fall inn til midten allerede nå. De har masse gull, supert. Jeg tror det her kan gå ganske bra. Vi er lag, vi er gult lag. Jeg er på en litt sånn undercover bruker, kan jeg vel kalle det. Jeg har skjult navnet mitt litt rønn, så at jeg ikke blir targetet. Siden jeg nettopp ble callet en video med når jeg gikk på min mainlige bruker. Og da var det sånn at det kom, alle lagene kom og targetet meg. Og da, med en gang de tok ut meg, så livet de gamet med eneste gang. Så det var liksom bare målet, var bare å ta ut meg, og så livet med en gang. Så det var ikke noe artig, det var ikke det. Derfor tenkte jeg at jeg skal bare gå på en undercover-bruker, og bare rekorde en video der. Ok, men yes, da kjører vi på. Vi skal ta og kjøre opp, og prøve å ta ut en lag. Er du klar for fight? Mathias Sunset? Noe sånt? 47? Yes, vi kjører på. Kom igjen, kom igjen. Du klokker det der? Nei, supert. Jeg kan ta det ut. Jeg kan ta det, vet du. Det er, vet du, supert. Ok, da kjører vi på og springer til midten. Tar med gullet som er her. Her er det gull. Supert. Vi har tre av dem. Er det noe mer her? Ja, fem stykker. Supert. Så hvis det her kommer, hvis det går her ganske bra, så ser jeg mest sannsynlig til å bruke en annen bruker enn det jeg vanligvis bruker gjør. For jeg bruker Nordavind-brukeren, jeg gjør det. Men jeg blir bare targeta, dessverre. Så jeg ønsker å lage god underholdning, og det er ikke når alle lagene kommer til meg hele tiden. Og da går det ikke. Da går det helt slett ikke. Men yes, 15 gull, det er supert. Det grønne laget er helt på å battle litt frem og tilbake. Vi skal ta og samle opp en liten runde til her nå. Så vi har en del. Hvor mange trenger vi? 13, 14, 19. Da har vi det beste. Jeg trenger 20 i alle fall. 20 sikker. 20 gull i alle fall. Det er det minste vi i alle fall trenger. Så i alle fall får det her nå. Nå skal det poppe opp veldig snart her nå. Det skal sikkert det siden at det gjorde en nettopp. Ja, vi kan ta i alle fall gå opp en gang til. Ja, så skal vi ta. Vi har i alle fall 19 nå. Vi har for så vidt nok gull. Nå ser jeg grønne her også. Grønn har med seg pickaxe. Sikkert ganske greit på å ta meg, tenker jeg. Laget vår. Det er jeg sikker, vet du. Mathias, nå må ikke senga, brua, ok, kom igjen gutta, kom igjen, ta han, han skal sikkert gå opp, nei, dere vet at den går opp, dere vet jo at den går opp, det gutta, det der er jo bare, han kommer jo ikke hit bare for å fighte med oss, han gjør jo ikke det, han kommer jo for å ta senga våre, nei, gutta, dere vet jo det her så godt. Ah, ok. Vi får bare ta og bite i det sure eplet. Vi får ta oss og gjøre det. Nå har vi mistet senga vår, yes. Vi har fått det første laget som gjorde det også. Så det her kan bli ganske spennende. Vi får ta og battle. Vi får ta oss og gjøre det. Vi har så mye gode ting nå, så vi kan bare ta og prøve oss fram. Tar jeg drikken her nå? Nei, så forhåpentligvis håper jeg at vi detter ut, eller detter, eller dør, eller hva det er enn snakker om. Så yes, jeg skal ta og bytte litt tema. Jeg skal ta og snakke om en ting som jeg har gjort i uka her på skolen. Eller ikke, det er faktisk ikke på skolen, fordi at på skolen, eller fordi at jeg har vært på utplassering. Helt klart. Jeg har vært utplassert på en arbeidsplass, det vil si at jeg har jobbet i 8 timer pluss. På en arbeidsplass, og jeg har jobbet på en restaurant i Trondheim som heter Aizuma. For dem som vet om den i alle fall, eller for dere som bor i Trondheim, ta gjerne også gå innom Aizuma og spise en hyggelig treretters der. Ta gjerne også gjør det. Oi, nå kommer han der da, selvfølgelig. Sånn, fight, kom igjen da, kom igjen da, hopp ned. Jeg vet at du er ett hitte. Kom igjen, herlig, supert, jeg skal ikke dø. Det skjer ikke, jeg skal rulle, jeg skal ta alle sammen på strak arme. Røde laget ut og nå, jeg tror det er grønne laget, det er Mathias Løsjen som holder på å fighte mot andre her nå. Jeg tror det er han som er litt rann i den game changeren her. Men yes, tilbake, Aizuma, fantastisk plass, jeg har jobbet veldig mye der. Jeg jobbet litt over 60 timer, det blir jo vært rundt 66 timer nærmere. Først da, blått ikke, blå ikke oss, det er andre laget, tar vi bare det ut der, det var mitt lag, ok. Så da, grønne laget, har dem, er dem en trussel, eller er dem ikke en trussel?
Det får se på. Han bare hoppet rett ut. Ok, siden det var grønne laget som tok ut oss, så skal jeg i alle fall ta dem ut. Har dem noe bu eller noe sånt? Det ser ikke sånn ut. Da skal jeg i alle fall prøve meg på å komme opp her. Skal jeg prøve meg på å ta dem ut? Skal vi se? Nei, det skjer ikke. Det skjer ikke. Det skjer ikke. It doesn't happen. Skjer ikke. Jeg skal i alle fall klare å komme opp. Hvor er den andre fyren da? Han kommer etter meg her nå. Der, og hopp. Supert. Og da er senga tatt. Da er senga tatt. Herlig. Da, grønne laget, er det bare å si ha det bra til dere. For nå skal jeg ta dere. Så siden dere tok senga mi, så tar jeg senga deres, og da eliminerer jeg laget deres. Gjør jeg. Halla. Tok han som tok meg. Tar jeg deg også. Tar jeg siste nå. Liksom, hva som skjedde med det der? Altså, det hele grønne laget, eller bare for en av grønne laget, røsjer på meg. Og så med en gang jeg tok sangen av meg, så begynte jeg å gjemme seg. Hva er det noen strategi det? Men uansett, det var oppe med jernsverd og Dudekaim-bua og hele pakka. Vi tok alle for det grønne laget. Det er søren meg så bra. Det røde laget i alle fall der. Står der på loket, så skal jeg prøve å ta dem ut. Røde laget er bare to spillere igjen, og de to spillerene, det er de som står der. Skal vi se for at, ja, der, en igjen, andre igjen. Andre igjen, kom igjen, kom igjen. Kom igjen, ja, ja da, herlig. Vi har fått tok dem ut, da er det blått lag igjen som gjenstår. Blått lag gjenstår. Åh, hvor deilig. Hvor deilig, er det her min kiste? Det er det. Er det her min? Det er det, herlig. Åh, så bra. Plasser ut den der, inni der er kanskje noen andre tar den. Der er en blå, jeg ser deg så. Du må ikke tro at du klarer å komme deg inn, kompis. Du også, ha det bra. Åh, hvor deilig. Ok, skal vi se. Ingen blå rundt her. Tror ikke det. Har de bue? Har de ikke bue? Det finner ut snart. Det finner ut fort. Har jeg strength? Nå klarer jeg ikke. De må ta det. Han ene har alle fått bue. Der er vi inn. Der er vi inn. Supert. Der er alle fall inn. Au, ok. Kjør opp. Kjør opp. Supert. Herlig. Tar vi senga til blå? Ja da. Blå senga tar du ut. Neida du. Du stikker ikke av. Jeg er så dårlig til å skyte med bue, ass. Der da, du skal komme til meg. Du kommer til meg. Så bra, du kommer til meg. Du da, kompis. Du kommer til meg. Herlig. Da er det to stykker igjen. Var det så at det var en i midten, og jeg så den andre sprang i midten. Han det er Lucky Boy og Bydal. Jeg så dem sprang inn til midten, jeg gjorde det. Vi skal springe etter dem, vi skal ta og chase dem ned. Ja, det her er avgjørende altså, Det er veldig artig når jeg gjør sånn her altså, det er superartig. Det er når det er det første sengen som tatt ut, og der ja, søtt skutt i place, tok ut den igjen. Andre igjen, skal vi se, kom igjen da, er det avgjort? Er det avgjort på kanskje min? Ja da! Such cutie plays! GG! GG, det her var en super match. Den her matchen digger jeg. Ok, vet du, det var en kjapp, artig og superkul match, det må jeg virkelig si. Det gikk så mye bedre når jeg ikke spilte på min Nordavind-bruker, men når jeg spilte på en annen bruker, så ble det... Det var mye mer artigere, det var det. Så yes, vet du, jeg må si tusen takk for å stoppe videoen her. Ta gjerne, og så klikker jeg en tommel opp. Det har vært superkult. Ta gjerne, og så kommenter, ta gjerne og så abonner. Så må du ta gjerne og følge meg på Facebook, Instagram, Twitter og Snapchat. Linka ser du på skjermen akkurat nå. Du finner også linka nede i beskrivelsen, så ta gjerne og sjekk dem ut. Så får du ha en riktig god dag videre. Du får kose deg kjempemasse. Det er søndag. Det er masse kos. Du får ta oss og kose deg. Så takk skal vi i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.